ny video her på vår kanal. I dag er det en vlogg. Jeg skal på vikingkamp. Og vi er akkurat nå så er bare på en tur. Jeg filmer ikke helt når vi var på toppen, siden det blåste ganske mye. Så nå er vi bare på en ganske fin dag. Så i fremtiden så skal jeg bade her, men ikke akkurat nå. Så da ses vi når jeg har kommet hjem fra turen. Nå har jeg kommet på en restaurant. Pasta. Vi bestilte pizza, så nå skal vi snart på. Nå er vi ferdig med pizzaen, og nå er vi bare smoothien igjen. Så nå har vi kommet frem på stadion, og nå holder de på med å oppvarme. Så da ses vi når kampen. Bare kickoff er begynt, så da skal jeg vise noen her. Jeg fikk rødt kort, og pause, og det er 0-0. Andre omgang begynt, og da kommer det mer her. Så tusen takk for at dere så på denne videoen. Like den, del den med venner og abonner. Og så ses vi i neste video. Som jeg og Benjamin sa, så kommer vi til å prøve veldig, veldig mye på to videoer i uka siden. Når sommerferien starter, det er sykt, sykt chill. Og vi skal bare lage mange videoer til dere.